Velkommen alle sammen til dette webinaret om Volodymyr Zelenskyjs første år ved makten i Ukraina. Jeg heter Helge Blokkesrud og kommer fra Norsk Utenrikspolitisk Institutt og skal være ordstyrer på dette webinaret som vi arrangerer i samarbeid med Norsk-Ukrainsk Handelskammer. Den 20. mai i fjor ble Volodymyr Zelenskyj offisielt innsatt som president i Ukraina. Han kom som et politisk sett ubeskrevet blad, et friskt pust, men uten stor erfaring fra det politiske liv. Det gjorde at det var mye usikkerhet knyttet til hva Zelenskyj kunne oppnå. Fallhøyden var stor, og vi tenkte at i anledning at det nå har gått et drøyt år siden han kom til makten, at det var på tide å gjøre opp status for hva Zelenskyj har oppnådd. Og med oss for å kunne diskutere dette har vi fått med oss tre erfarne Ukraina-eksperter. Ane Tusvik Bomme fra Human Rights House Foundation, Norges stedlige representant i Ukraina, ambassadør Ole Terje Horpestad, og sist men ikke minst Anatoly Kirilyuk fra vår medarrangør Norsk-Ukrainsk Handelskammer. Dette er det første webinaret som jeg er moderator for, så jeg håper at dere bærer litt over meg hvis vi har litt tekniske utfordringer her, men vi skal gjøre så godt vi kan, og vi vil også gjerne trekke inn dere som sitter der ute i vårt virtuelle auditorium. Vi har 130 personer påmeldt. Jeg er litt usikker på hvor mange av dere som faktisk er med oss nå. Men vi vil gjerne også trekke dere inn i samtalen. Dere vil ikke kunne stille spørsmål direkte, men bruk gjerne chattefunksjonen til å stille spørsmål til samtalepartnerne våre her nå. Så skal vi forsøke å trekke dem inn i samtalen nå underveis. Og vi kommer også til å gjøre et forsøk på å lodde litt stemningen ute blant dere i publikum, og hvordan dere oppfatter utviklingen i Ukraina under Zelenskyj. Så vi kommer til å kjøre noen servicespørsmål under veis. Vi kommer til å holde på i sånn cirka 45 minutter, og for å holde litt struktur på samtalen, så kommer vi til å dele inn i tre hovedbolker. Vi starter opp med konflikten i Donbas, penser innom Krim og ser på utenrikspolitikken. Deretter så går vi over til økonomisk utvikling og økonomisk reform, før vi i en siste bok ser på den politiske utviklingen det siste året, og også forsøker å se litt inn i krystallkulen. Men før vi setter i gang med første tema og går til konflikten i Øst-Ukraina, i Donbas, så tenkte jeg vi tar første spørsmål til dere der ute i publikum. Og Anastasia, vil du hjelpe oss å få opp første runde med spørsmål? Og mens dere da vurderer, eller stemmer på hvordan dere vurderer Zelenskyjs innsats i det første året som president, så tenkte jeg som sagt at vi starter opp med konflikten i Øst-Ukraina. Dette var... Dette var et av Zelenskyjs valgkampløfter, at han skulle få en slutt på konflikten i Donbas. Vi har sett en viss dynamikk, og det var også forhåpninger knyttet til dette at du fikk inn en ny leder på toppen i Ukraina for å få en ny dynamikk i forhandlingene. Det hadde låst seg under Porosjenko. Med Zelenskyj så var det enkelte som hadde store forhåpninger til at det skulle kunne bringe en ny, et nytt klima inn i forhandlingene med russerne. Andre fryktet at
Zelensky som en uerfaren politiker kunne risikere å gi opp for mye I forhandlingene med motparten. Det har skjedd en del utvikling på bakken. Det har vært noen runder med fangeutvekslinger, og man har hatt nye møter I Normandie-formatet. Men hvis vi går til spørsmålet om Donbass-konflikten, og kanskje vi kan starte med deg, Ole Terje. Hva har Zelensky oppnådd, og hvor er det han har møtt mest utfordringer når det gjelder konflikten I Øst-Ukraina? Takk skal du ha, Helge. Det riktig som du sier at Zelensky hadde dette som et av sine aller største valgløfter, fred I Donbass. Og noe jo oppnådd, fangeutveksling nevnte du. De har også reparert et passeringssted, Stanislavanska, en bro som nå blitt reparert og som fungerer mye bedre for sivilbefolkningen som skal gå over til regjeringskontrollert side for intervensjoner. Jeg har selv vært der og sett hvordan det var før, og det blitt et fremskritt. De store linjene I konflikten ligger nok fast. Vi ser jo at det en ganske fastlåst situasjon. Det en stillingskrig. Vi har daglige våpenhvilebrudd. Vi har kanskje et titalls drepte hver måned. Både militære og sivile også innimellom. Det en lavere intensitet I konflikten enn det var før, men den temmelig fastlåst. Jeg tror Zelensky har stått på det du kan si de røde linjene fra ukrainsk side. Det ikke snakk om å gå med på noe valg, lokalvalg eller regionalvalg I Donbass eller I de to separatistrepublikkene. Uten at Ukraina har kontroll over territoriet, uten at de har kontroll over grensen. Det har han stått veldig fast, og det akkurat samme posisjon som Poroshenko stod på også I sin tid. Russerne står også på sin posisjon. De sier at vi skal ha valg først, og så dagen etter valget kan vi trekke oss tilbake, eller kan vi. Ukraina på kontroll over grensen. Så du har Ukrainas posisjon med sikkerhetssituasjonen og det under kontroll først. Altså ikke valg under et gunpoint, som de sier, mens den russiske posisjonen til en politisk løsning først, og så får vi gi tilbake Ukraina kontroll I en annen form etter at valget gjennomført. Så det store bildet nok temmelig uendret. Sivilbefolkningen lider under konflikten. De militære problemene store, ikke minst under covid-19-koronakrisen, så har også kontaktlinjen vært stengt, slik at det ikke har vært mulig å komme over og hente pensjoner, for eksempel. Så vi ser en krevende politisk situasjon, fastlåst politisk militær situasjon, en fortsatt veldig krevende militær situasjon. Og Norge støtter jo I stor grad den humanitære situasjonen gjennom for eksempel flyktninghjelpa, Røde Kors, FN-organisasjonen og så videre. Så forløpig det vel, kan man jo ikke si at noe store resultater kom på plass, bortsett fra fangutvekslingene som positivt, og reparasjon av boen som positivt. Og at man har tross alt hatt ett dialogmøte uten at det førte til noe konkret framgang egentlig. Jeg har forstått det slik at de også nå har trukket inn lokale representanter fra Donetsk og Luhansk I forhandlingsformatet. Vil det kunne skape noen dynamikk, eller vil det tvert imot kunne gjøre prosessen vanskeligere for å finne en Ja, vi får tenkt. Vi har hatt bare ett møte med de fire. Nå det to fra Luhansk og to fra Donetsk, altså som interne flyktninger da, som har som oppholder seg på ukrainsk kontrollert side. Og vanskelig å si om det vil ha noen betydning. Jeg tror kanskje neppe det vil bety noe avgjørende egentlig for resultatet I forhandlingene. Forløpig så har de som sagt vært på ett møte, og den andre siden har jo sagt tydelig fra at dette synes de ikke noen god idé, og de har vært veldig sånn sett aggressive mot disse fire som de da mener illegitime representanter for de såkalte folkerepublikkene. Men det er et kreativt, kanskje et ganske smart trekk uansett, å si at
Dette en del av Ukraina, dette ukrainsk territorium, som midlertidig da ut av kontroll, men likefullt Ukraina, og da må også, er det også legitimt at, at representanter som egentlig er bosatt, men midlertidig da flyktninger i Ukraina, skal ha anledning til å delta i disse samtalene i forskjellige arbeidsgrupper i Minsk. Så om det vil ha noe konkret betydning for, får vi se. Foreløpig så har det ikke ført til noe spesielt. Anatoly, ville du komme inn der? Ja, jeg kan også si at helt fra starten av, på grunn av at Zelensky var ikke tydelig nok under valgkampanjen hva han står for, var det altså en god del folk som fryktet at han var nesten pro-russisk kandidat. Men så klart, dette året har vist at Ukraina står fortsatt mot kurs for å tettere samarbeid med EU og NATO. Og for eksempel forrige uka på fredag så ble det signert en slags dokument med NATO for enda tettere samarbeid mellom Ukraina og alliansen. Så det viser at Zelenskyjs utenrikspolitikk er veldig klar. Men samtidig så kan man si at Zelenskyj var mye mildere i sin kritikk mot Russland og Putin, i hvert fall sammenlignet med Poroshenko. Og kanskje de folka som kom med han, med hans time, var mer flinke på å etablere nye kontakter med Russland, som førte da så klart til superviktige fangeutvekslinger, fordi det var flere hundre ukrainere som satt i elendige forhold, både på okkuperte områder, men også i Russland. Så det synes jeg Zelenskyj fortjener litt ros for, at han klarte å få tilbake de fangene. Men så klart, altså, Poroshenko også lovet å løse konflikten. Jeg tror at uansett hvilken president som kommer neste, så er løsningen ikke i president i Ukraina, men det ligger på andre siden av grensa, altså i Russland. Det er klart det er en krevende situasjon. Hvis vi beveger oss fra Donbass til et annen krevende situasjon, Krim, hva har skjedd der i løpet av det siste året? Kan vi kanskje starte med Ole Terje der også? Ja, altså Krim er jo ulovlig annektert av Russland. Vi er veldig tydelige på det, både når det gjelder Krim og russiske aggresjonen i forhold til Donbass, at Norge har en veldig, veldig tydelig linje der for å dømme det folkerettsbruddet på Krim og aggresjonen i Donbass gjennom de sanksjonspolitikken som vi da fører på lik linje med EU. Det er vel ingen spesielt positiv utvikling sett fra ukrainsk side på Krim. Vi ser mye menneskerettighetsbrudd, ikke minst overfor den tatariske minoriteten eller urbefolkningen på Krim. Mange har flyktet til ukrainsk kontrollert side. Nå ser vi også at en viss konflikt rundt vannforsyningen til Krim, som jo kontrolleres fra ukrainsk side gjennom en vannkanal som forsyner hele Krim med fersk vann. Det er den eneste vannkilden som Krim har, og det er klart en konflikt rundt det kunne være ganske utfordrende, selvfølgelig. Men det er egentlig ikke noen spesiell endring, det er en ganske sånn fastlåst en situasjon der, så vidt jeg kan se. Ja. Det er vanskelig å observere det herfra, for vi har jo ikke noen tilgang til Krim, selvfølgelig. De leser jo de rapportene som kommer fra FN, for eksempel, ser at det var situasjonen er krevende. Ja. Når vi snakker om menneskerettighetssituasjonen på Krim, er det kanskje naturlig å gå til deg, Anna. Du har fulgt utviklingen der tett. Ja, altså, vi har blant annet hatt en mission til Krim i høsten 2018, som nettopp dokumenterte de grove menneskerettighetsbruddene når det gjelder ytringsfrihet, organisasjonsfrihet, forsamlingsfrihet, men også selvfølgelig rettsvesenet, tortur. Som ambassadøren sier, så nettopp situasjonen for krimtantarere er spesielt bekymringsfullt. Det sitter jo nå 94 politiske fanger, altså både i Russland og på Krim, og av dem er ca. 60 krimtantarer. Som da, mange av dem er anklaget for alvorlige, altså for terrorisme,
saker som man mener er falsifisert, som ikke har noe grunnlag. Mange av dem var også aktive som menneskerettighetsforkjempere og jobbet for Crimean Solidarity, nettopp for å dokumentere overgrep mot krimtatarer. Så man er bekymret for at veldig få av dem, altså bare én, er blitt utvekslet i denne fangeutvekslingen, og at Zelinski ikke egentlig nevner dem så mye. Så han er forsiktig, sånn som Anatolij sa, når det gjelder på en måte retorikken. Han unngår å si russisk aggresjon når han snakker om det. Men så man er opptatt av at man må få mer fokus på situasjonen for nettopp krimtatarer. Men det er også en vanskelig situasjon for andre. Det er jo, altså, man ser at organisasjonslivet er halvert. Man har slått ned på uavhengige medier, så det er en stor bekymring for situasjonen. Det som menneskerettighetsorganisasjonene sier har endret seg det siste året, er at det er blitt lettere å samarbeide med myndighetene. At de faktisk hører på anbefalinger, når de gir anbefalinger om hvordan de kan gjøre situasjonen enklere, når det går på prosedyrer og mye av disse byråkratiske tingene som gjør det vanskelig for folk som bor på Krim, men også det å komme til Krim. Og det gjelder jo også nå under korona, hvor man først stengte alle checkpoints, både til øst og til Krim, men etter påtrykk da også fra sivilsamfunnet, så åpnet man det igjen for hvis man hadde spesielle humanitære grunner, sånn at det var mulig å komme over. Men Russland har fortsatt stengt sine poster, så det er vanskelig for folk å komme inn i dag. Hvordan er det på grensen mellom eller våpenhvilegrensen mellom Donbass og det øvrige Ukraina? Er det fortsatt mulig å bevege seg der under de gitte forutsetningene, eller er det også stengt ned der i anledning eller under påskudd av pandemien? Ja, det har jo vært stengt nå i en lang periode. Henvisning til koronapandemien. Men som jeg nevnte tidligere, så har man åpnet kontaktlinjen fra ukrainsk side. Ja. Ukrainsk kontrollert side, men ikke fra den separatistiske kontrollen. Så det er mulig å reise inn fra ukrainsk kontrollert område, så en del humanitær bistand kan komme inn. Men den normale trafikken over kontaktlinjen, som jo utgjør over 1 million passeringer per måned under normale forhold, den har vært fortsatt nå en god stund. Altså. Og det er igjen et stor utfordring, humanitær utfordring for befolkningen i disse separatistområdene, som da får tilgang til de normale ytelser og støtte de har kalt. Når det gjelder det bilaterale forholdet til Russland, har Zelenskyj klart å vi har for så vidt vært litt inne på det allerede, men å ivareta Ukrainas interesser på en god måte. Det var jo spekulasjoner tidligere da om Putin som en durkdreven politiker kunne greie å utmanøvrere Zelenskyj. Men har han lykkes i å forsvare og videreutvikle ukrainske posisjoner? Hvem vil forsøke seg på det? Ja, hvis du spør meg, så det er klart forholdet mellom Russland og Ukraina er jo selvfølgelig svært preget av konflikten. Det er jo ikke noe tvil om det. Det er det som jeg legger hele føringen på til Russland. Når det er sagt, så kan vi også ser vi også at for eksempel samhandelen har jo falt drastisk. Før var jo Russland Ukrainas største handelspartner, men en tredjedel av utenrikshandelen. Nå er det under 10%. Ukraina er avhengig av noe import fra Russland, som for eksempel oljeprodukter og atombrensel og en del sånne ting. Men det er jo sanksjoner på ukrainsk eksport til Russland, og andre veier også. Så det er klart, det er på ingen måte sånn som det var før Donbass-konflikten begynte. De fikk til en avtale om gasstransitt, som er viktig for Ukraina. En stor valutainntekt for Ukraina. Den avtalen ble inngått like før nyttår, mellom Naftogass og Gazprom.
som skaffer Ukraina rundt 7 milliarder dollar i transittinntekt over 5 år, med volym på en, ja, 40-60 milliarder kubikkmeter per år i transitt. Så en viss sånn pragmatisk holdning til ting av interesse og nasjonal interesse for Ukraina, ja. Gassavtalen var viktig, transittavtalen var veldig viktig i et slik sett. Så, ja. Ja. Vi må kanskje også gå litt videre. Det et spørsmål her som fra publikum om vanntilførselen fra fastlandet til Krim. Går rykter at kanalen renses og klargjøres for å gi vann til okkupanter. Du har vært inne på vanntilførselen, Ole Terje, men kan du si noe mer om i hvilken grad det kan brukes som et kort i forhandlinger? Altså det er klart, i prinsippet er det tenkbart selvfølgelig, men det er klart vi har det faktum at det er vann til okkupanten, det er riktig nok det. Men man har valgt å levere det. Du ser jo også i Donbass at man leverer strøm, ikke sant? Og det er også vann der til befolkningen i området. Så per i dag så er ikke dette noen skarp konflikt mellom partene. Så det er et faktum som ligger der. Men altså, i sånne situasjoner så ofte måles det på hvordan samfunnet tar det. Altså, først så kommer det inn i media, så ser politiske eliten på reaksjonen, hvordan folk tar dette, og så avgjør de underveis om det er vei å gå eller ikke, om det er den røde linjen for samfunnet eller ikke. Siste gang det ble diskusjon om det, så ble Denis Shmyhal, altså ukrainsk nåværende statsminister, kritisert veldig. Så jeg ser for meg ikke at det kommer kanskje med det første, men vanntilførsel til. Og Anne, du ba om bordet. Ja, ikke om vanntilførsel, men jeg vil bare si i forhold til den fangeutvekslingen, at det er jo, selv om det er gledelig med fangeutvekslingen, så sier mange fra sivilsamfunnet at de er kritiske til at man også utleverte noen Berkut-offiserer, altså de som var høyt oppe i systemet når det gjaldt skytingen på Euromaidan de siste dagene i februar, og at det nettopp kan hindre et endelig rettsoppgjør, sånn at man er kritisk til at man faktisk utleverte dem, og det ser også at FN er. Vi må også se litt grann ikke bare østover, men også vestover, Ukrainas forhold til Vesten, til Europa og til USA. Zelensky har jo hatt et litt uheldig møte, kanskje, med Donald Trump. Men hvordan har Zelensky lykkes på, jeg snakket om Østfronten, men hvordan har han lykkes på Vestfronten det første året som president? Ja, hvis jeg skal begynne, så nei, jeg tror det er ikke noe tvil om at den vestlige kursen ligger fast også med Zelensky, og på mange måter, eller i hovedsak en videreføring av den kursen som Poroshenko førte med europeisk integrasjon, euroatlantisk integrasjon. Første utenlandsbesøket Zelensky gjorde var jo til Brussel, til EU og NATO, og det var ganske symbolsk viktig. Så det som styrer det er jo assosieringsavtalen med EU. Nå har vi fått nettopp en ny vice statsminister med ansvar for europeisk og euroatlantisk integrasjon, Olga Stefanishina, som også var leder for dette kontoret i Poroshenkos tid. Og hun er veldig tydelig på det at målet er faktisk ikke bare å oppfylle assosieringsavtalen, som de nok sliter med å oppfylle i så stor grad som de har ambisjoner om å gjøre. Vi regner kanskje med rundt 50% av avtalen nå er gjennomført. Det er en lang prosess. Men hun snakker også om den norske modellen, en slags EØS-modell i forhold til Europa. Så det er en enda, tar den enda et skritt videre med de fire friheter og
full integrasjon i markedet. Sånt. Det nok litt lenger frem, men det reflekterer i hvert fall at, at det, det en helt klar, helt klar ambisjon. Det jo til og med grunnlovsfestet i Ukraina, at det jo om NATO-medlemskap. Det var jo det siste Poroshenko gjorde før han gikk av. Og det reflekterer også folkeviljen helt klart. Ferske meningsmålinger nå ligger rundt 60% støtte for EU-medlemskap, rundt 50% for NATO. Og et veldig lite mindretall som ser for seg eurasiatisk tollunion med Russland, eller en form for sikkerhetspolitisk allianse med Russland. Så, så det helt klart den vestlige kursen som, som styrer. Og Ukraina fikk jo også nettopp nå innvilget, eller fikk EOP, Enhanced Opportunities Partnership Status i forhold til NATO, som et, et positivt skritt fremover, ikke mot medlemskap nødvendigvis. Det er ikke en medlemskapsetappe dette, men det reflekterer styrket samarbeid med NATO, og det reflekterer også at NATO erkjenner at Ukraina har gjort en del reformer på en sånn sett riktig kurs når det gjelder NATO-tilpassning. Ja, vi fikk akkurat inn et spørsmål her fra publikum. Vil den nye partneravtalen med NATO ha en innvirkning på konflikten? Nei, jeg tror ikke det. Altså, dette, et, dette går på at Ukraina i likhet med fem andre land, blant annet Australia og en del andre som ikke-europeiske land også, er med. Og det, det går på en det er styrket for dypere samarbeid rett og slett med NATO og en etappe i veien mot si, interoperabilitet og tilpassning til NATO-standarder. Og det er en anerkjennelse av, av Ukrainas NATO-tilpassningsarbeid og former, men det betyr ikke noe form for sikkerhetsgaranti eller noe form for NATO-engasjement utover det å bidra i reformene og et enda dypere samarbeid. Så intensjonene er klare, men veien er fortsatt et godt stykke å gå? Ja, det kan man også si. Lurer på om vi skal bevege oss videre til økonomi, men kan vi først, Anastasia, få opp resultatene fra første avstemning? Ja. De fleste mener Zelenskyj har levert som, som forventet. Et flertall mener i hvert fall det. Litt delt publikum her nå. Jeg tror også vi tar opp neste spørsmål med en gang, Anastasia. For det knytter seg til økonomi, og her spør vi hvilke reformer bør Ukraina prioritere for å skape økonomisk vekst? Det er vel et blandet bilde når det gjelder den økonomiske reformagendaen og utviklingen dette første året med Zelenskyj. Det har kommet noen gjennombrudd. Vi har sett at man har fått på plass muligheten for kjøp og salg av jordbruksland. Vi har fått en reform i energisektoren. Men Anatolij, jeg tenker vi starter hos deg. Hvordan vil du karakterisere reformdriven i ukrainsk politikk på dette feltet under Zelenskyj? Ja, altså, selv om Ukraina har funnet olje 100 år før Norge, så var vi ikke like flinke til å etablere oljefond, så det kommer ikke som en stor overraskelse at det er utfordringer for Ukraina økonomisk hele tiden, ikke minst igjen på grunn av krig og konflikt i Donbass. Men også på grunn av at vi arvet ganske si, dysfunksjonell system fra tidligere Sovjetunionen, som på en måte ble videreført da, på mange måter. Men hvis vi fokuserer nå på Zelenskyj og 2019, så har Ukraina gjort det ganske bra. Vi hadde 3,2% vekst i bruttonasjonalprodukt. Og så klart nå under koronatiden så spås det at det går kanskje ned med 8%. Og så
som det ser ut nå, så mangler Ukrainas statsbudsjett også rundt 8% av det som var planlagt. Men takket være den store finansreformen og bankreformen som ble gjennomført i 2014-2016, når så mange som 104 banker ble lagt ned, hjelper det veldig mye å stabilisere den makroøkonomiske situasjonen, som hjelper Ukraina å gå litt mer som normalt. Og til og med så klarer Ukraina og, eller Nasjonalbanken setter ned styringsrente for et par uker siden til 6%, som er absolutt rekordlavt for Ukraina. I Norge har vi 0% nå, men Ukraina og Norge er ikke i akkurat samme posisjon. Så vi ser at det er at den åpning mot samarbeid med Vesten hjelper også til at internasjonale selskaper kommer inn på markedet i Ukraina, og så påvirker den næringslivskulturen og hjelper andre selskaper til å komme på den nivå at de kan handle mer aktivt med Vesten. Men ja, det gjenstår altså å se hvordan Ukraina klarer dette her. Fordi det som jeg ikke ser hos Zelenskyj team er nettopp reformer på rettsvesenet. Fordi altså, Zelenskyj på en økonomisk forum i Davos for eksempel kommer med løfter om at de som investerer i Ukraina så og så mye får en slags investeringsnennis eller barnepasser som skal hjelpe dem å komme inn og gjøre business i Ukraina. Men altså, selskaper trenger ikke det. De bare trenger en velfungerende rettsstat som beskytter interesser til de som kommer og gjør business. Det er mye bedre, fordi akkurat nå så virker det sånn at Zelenskyj prøver å pynte på en fasade av et hus som trenger en total renovering, og dette er ikke sånn det skal gjøres. Vi trenger å få på plass fundamentet før vi har siste finish på veggene. Ja. Anne? Ja, for å følge opp det, så det som også er problemet er at de som tør å påpeke da, at dette huset ikke er helt veldrevet, de blir ofte angrepet, og det er en av de tingene som våre partnerorganisasjoner i menneskerettighetshusene er bekymret for, at det er så mange angrep på aktivister og varslere som nettopp varsler om korrupsjon. Nå har det gått litt ned det siste året, nettopp fordi de tror det har vært mye fokus på dette i mediene, men det gjøres lite, man etterforsker ikke, og selv om man da klarer å ta de som har angrepet, så tar man ikke de som står bak og har beordret angrepet. Og det har FN også bemerket. Derfor er det viktig at i går så arresterte man den man tror stod bak angrepet, som var et syreangrep på Katarina Hansuk, som var en antikorrupsjonsaktivist i Kherson-regionen, og som døde av skadene. Og det er et viktig signal at man tar de som står bak og har beordret, sånn at ikke disse sakene bare fortsetter at det er straffefrihet, som gjør at det blir vanskeligere og vanskeligere for folk å si ifra. Og mange sier jo at det er interessant at man har gjort så mye endringer, særlig det siste i regjeringskabalen, men den som sitter støtt, det er innenriksministeren, og som har sittet i 7 år, at før han blir byttet ut, så vil man fortsette å sabotere endringer og reformer når det gjelder nettopp politivesen og rettsvesen. Du var inne på korrupsjon, Anne, og det er jo et tema som vi må si litt om. Igjen et viktig tema, men ikke nødvendigvis en utvikling i riktig retning. I hvert fall ifølge Transparency International så har vel Ukraina det siste året falt ytterligere på deres indeks. Hvordan går kampen mot korrupsjon i Ukraina? Altså, hvis jeg får lov å begynne, så kan jeg si at når det gjelder kampen mot korrupsjon i Ukraina, så må det nesten deles i sånne to bulker, altså to ulike retninger. Den ene er forebygging av korrupsjon. Altså, staten gjør veldig mye for å forenkle prosesser, bygge gjennomsiktige
processer av för exempel inköp när det gäller inköp till statliga selskaper och kommuner. Alltså för att göra minst möjlig statlig inblandning i allt, så som för exempel för ett par år sedan så husker jag när man mister en förerkort så må man gå till en politistation, fylla ut en söknad och så må man gå 2 etager ned och få en kvittering och så kör man till banken som ligger 3 kilometer unna och betalar 19 kronor avgift och så kommer tillbaka och ställer sig i kö igen. Alltså det är uppenbar rum för korruption, för man gidder inte att bruka en halv dag på att få den plastikkort. Nå det som gjorde teamet till Zelenskyj, du kan bara logga in på smartphone och så får du i löpet av 10 sekunder en förerkort som fungerar lika gott som den plastiska. Samma gäller pass, intern pass som fungerar som ID i Ukraina. Så där Ukraina är ganska flink, alltså de gör en del ändringar och för exempel den inköpssystemet Prosoro som fungerat från 2016 har ifølge ulike statistikk spart staten 100 milliarder grivna. Så det er stor framskritt. Men kommer vi til en annen side av bekjempelse av korrupsjon, og det er straffeforfølgelse. Fordi man kan ikke bekjempe korrupsjon bare ved å lage apper. Altså de som har begått korrupsjon må svare for det. Og der sliter faktisk Ukraina, for jeg kommer kun på en eneste høystående politiker som satt i fengsel for korrupsjon, og det er Pavlo Lazarenko, tidligere statsminister, som var igjen ikke tatt av ukrainsk politi, men av amerikanere og satt i amerikansk fengsel. Altså, men vil antikorrupsjonsdomstolen kunne bli mer operativ? Det alle håper, og såklart man skulle ha fått den domstolen mye tidligere, men den begynte å fungere vel i begynnelsen av september i fjor, og de påstår at de har veldig mange saker på gang, og det tar tid. Så jeg tror at vi må nesten gi litt tid igjen til antikorrupsjonsdomstolen for å se hva som kommer ut av det. Men det som for eksempel skjedde forrige uka, og kom til og med i norske nyheter også, at for eksempel så vi har nå NABU, NACK, SAP, antikorrupsjonsdomstolen, man nesten får sin svimmel av alle disse antikorrupsjonsorganer som skal bekjempe korrupsjon. Og så er det likevel korrupsjon, men samtidig så var det en sak i går, forrige uka, da de tok en gruppe på bestikkelse som kom med 6 millioner cash dollar. Og det har ikke vi sett så mye i Ukraina før, og jeg synes at det er et bra eksempel på at disse institusjoner må få lov til å fungere og vise resultater. Ja, Ole Terje, vil du komme inn her? Ja, jeg er helt enig i det Anatoly og Arne sier. Det er viktig, dette med justisreformer og rettsreformer, det er viktig både for den økonomiske utviklingen for utlandske investorer, ikke minst. Hvis du skal sette pengene dine inn et sted, så må du ha en form for trygghet for at i tilfelle konflikt så blir det behandlet i et uavhengig og pålitelig rettsvesen. Så det du ser i dag er at noe av det som har lavest tillit av alle institusjoner i Ukraina, det er nettopp domstolene, og også påtalemyndighet og politi. Og det er noe som er helt klart stort behov for å reformere, og det er også et uttalt mål fra Zelenskyjs side. Jeg tror han er helt absolutt oppriktig når han sier at kamp mot korrupsjon er en høyeste prioritet. Så er jo dette et inngrodd system som har vært i titalls av år, ikke sant? Og mange sterke motkrefter. Men både for investorer, da for eksempel norske som avhenger av forutsigbare stabile rammevilkår for å gjøre sine investeringer her, så er et uavhengig rettsvesen virkelig viktig, men også for ukrainske borgere så er det veldig viktig å ha et uavhengig og ikke påvirkelig rettsvesen. Og dette med også å sette et eksempel som også er nevnt her, både i korrupsjonssaker og i andre saker med angrep på sivilsamfunnet og så videre, det er også en viktig signaleffekt og viktig at det gjøres.
Jeg ser tiden løper her. Jeg lurer på om vi skal få opp resultatene på avstemningen til Anastasia igjen, ja. Hvilke reformer må man prioritere? Ja, vi ser korrupsjonen er også det som fremheves av publikum vårt her, der ute. Vi har kun kort tid igjen, men vi også snakker litt mer om den utviklingen på det politiske planet. Og vi har et siste spørsmål til dere der ute om hvilke utfordringer dere ser på som mest kritiske for Zelenskyj det neste året. Vi kan kanskje få opp den også. Mens jeg vil spørre mine samtalepartnere her litt om reformagendaen. Det var et spørsmål her fra publikum. I løpet av det siste året har vi opplevd at en rekke reformister har blitt avsatt, tegn til politisk revansjisme, forsøk på å kontrollere informasjonsvern og økt prorussisk synlighet i den offentlige debatten. Hva indikerer dette? Og i forlengelsen av det så vil jeg også kanskje selv spørre om dette her med at en del profilerte reformaktører har forsvunnet ut. Betyr det at Zelenskyj er i ferd med å møte virkeligheten noe, og at luften er i ferd med å gå litt ut av reformagendaen, eller er det kun en naturlig rotasjon i apparatet? Jeg vet ikke hvem som først vil gripe an det. Anne? Ja, jeg kan si i hvert fall fra de partnerorganisasjonene våre, så er det jo en del som tolker endringen som skjedde nå i mars som at det er den mindre reformvennlige fraksjonen som har vunnet fram, og at man så på mange av de som kom inn i fjor som veldig progressive, som folk som ønsket og hadde vilje til reform, men at nå mange av dem er ute av systemet, at man nå har, man har mindre forventninger da, til reformen, at det skal gå på plass. Det gjelder også at det er vanskelig, at det er så mange nye folk, at det tar veldig mye tid å bare debrife og igjen få folk til å sette seg inn i sakene. Det gjelder for eksempel menneskerettighetsundervisning, som man har sagt at man skal få inn i skolene. Det betyr ikke at man er mot det, men igjen må man brife nye personer. Og det gjelder også for eksempel fengselsforhold for mindreårige. Så det er mye av dette som blir satt på vent, eller det blir opprettet nye arbeidsgrupper, så det er, tar veldig mye ekstra tid, faktisk, hvor man må igjen lobbe for de samme anbefalingene som man gjorde tidligere. Det er det vi hører. Hvordan opplever du dette fra Kyiv, Terje? Ja, jeg tror jeg skal begynne å kommentere for mye på de innenrikspolitiske tingene. Det er ikke litt i denne sammenhengen, men i alle fall så vil jeg si det at fra norsk side så er vi veldig klare på at vi ønsker fortsatt reformer. Vi oppfordrer Ukraina til å gjennomføre de strukturelle reformene som er påbegynt, og holde oppe tempoet i reformene. Det er viktig for landets økonomiske og politiske utvikling, for velferden til folk, og vi ønsker jo alle å se et Ukraina som lykkes, og som lykkes med det som er målet, da, kan vi si, fra Maidan, nemlig å bygge opp et demokratisk og fritt og integrert samfunn i Europa. Så det hele vår støtte til Ukraina, som er ganske formidabel egentlig, hvis vi begynner å telle penger her, så er det bortimot 1,5 milliard i løpet av de årene som har gått fra 2014, innenfor både demokrati og rettsstatsutvikling og økonomiske reformer og energi, ikke minst, som er et veldig viktig område for oss. Og sånn sett så har det kommet et stykke på vei siden 2014. Så ser vi at ting tar tid, ting blir kanskje satt litt på vent og litt i revers innimellom. Men dette er også et prosjekt som er langsiktig. Og vi er i alle fall klare på det i vår dialog med Ukraina. Vi støtter opp om alle reformer som bygger opp om en europeisk kurs og eurointegrasjonspolitikk. Ja, Anne? Jo, jeg vil bare si at det er positivt at
Zelenskyj har satt i gang og Justisdepartementet en arbeide med en ny handlingsplan for menneskerettigheter, en treårig handlingsplan hvor de involverer sivilsamfunnet. Det var en sånn plan også under Parasjenko. Man mener at man gjennomførte veldig lite. Den har nå vært evaluert, og man jobber altså veldig tett med sivilsamfunnet for å få på plass en ny handlingsplan. Så det er veldig positivt. Også et spørsmål om veien videre for Zelenskyj og politisk fremtid knyttet til, til folkets tjener, til partiet. Det har vært en valgreform. Man kan gå over til proporsjonalt valgsystem. Samtidig så har vel også blitt sagt at han ikke har investert veldig mye i å bygge en sterk partiorganisasjon. Hvordan ser dere muligheten for dels Zelenskyj å beholde kontroll over parlamentet de nærmeste årene, og hvordan ser dere på lokalvalget? Vil folkets tjener også kunne gjøre seg sterkt gjeldende i lokalvalget nå som skal finne sted i høst? Noen som vil ta den ballen? Hvis vi ser på utgangspunktet, så var jo Folkets Tjener et parti som ble satt sammen ganske raskt av en rekke forskjellige folk med politisk erfaring, uten politisk erfaring, fra mange ulike miljøer, fra alt fra showbiz til sivilsamfunn og business, og veldig, veldig sånn uansatte gruppe. Vi har vel sett på en del avstemninger at partiet heller ikke har vært samlet, og at også opposisjonspartier har vært inne i bildet for å vedtatt viktig lovgivning, sånn som for eksempel bankloven som lå til grunn for IMF-avtalen, sammen med også landreformloven. Så du ser en tendens til en litt sånn, i alle fall fra sak til sak, litt bredere koalisjons- eller samarbeidsstruktur i radaren. Det blir jo en test på partiet da, til høsten på regionalvalgene, og forstår det sånn at de legger stor vekt på få gode kandidater i de forskjellige fylkene og kommunene for å forsøke å gjøre det så godt som mulig. Så på meningsmålingen så ligger jo Folkets Tjener helt klart øverst også, fortsatt, i likhet også med Zelenskyj, som beholder en ganske personlig popularitet, så har det vært nytt presidentvalg i dag, så vil han ha vunnet en gang til, ganske klart. Så langt så er tilliten til Zelenskyj, og særlig Zelenskyj person, men også til partiet forholdsvis høy, sammenlignet med tidligere presidenter etter ett år i embetet. Så det er noe de da kan ta med seg i alle fall inn i høstens regionalvalg, for å se hvordan det går. Ja, vi har egentlig kommet over på overtid her allerede, men hvis vi før vi får resultatene fra den siste avstemningen, hvis dere kunne kort si hva dere ser på som de viktigste tingene å følge med på for det neste året av Zelenskyjs, nå fikk vi fasiten her fra publikum, men hva vil dere si er de viktigste tingene vi bør følge med på, og de viktigste utfordringene for Zelenskyj i året som kommer, hvis dere kan ta det helt kort. Hvis vi starter med deg, Anatoli. Jeg ser også hva publikum har svart, og de fleste mener at intern motstand mot reform i den gamle eliten. Den gamle eliten, ja. Ja, så jeg kan jo også bli enig om det, at Zelenskyj forsiktig, men sikkert mister litt kontroll over sine egne folk i parlamentet, og disse stemningene for eksempel for jordbruksreform og bankreformen viser at han klarer ikke å samle nok stemmer uten å samarbeide med Golos og Tiden og Porosjenko sitt parti. Men dette samtidig synes jeg er bedre, for da skal de være litt mer inkluderende og dele på makten med andre, sånn at det ikke blir bare Zelenskyj som sitter rundt der. Men
veien fremover, som sagt, tilbake til økonomi, at i og med at Ukraina sitter med deficit på 8%, så Ukraina nødt til å samarbeide med IMF, og det som gjelder samarbeid med IMF, at du får ikke penger uten at du leverer også. Så jeg tror at ganske mye reformagenda skal komme fra Vesten, altså fra utsiden, ja. Ja, og enten vil du eller ikke, så må du gjennomføre de reformene, og det tror jeg også blir en realitet for Zelensky i hvert fall nærmeste året. Ja. Ane, fra ditt ståsted, hva ser du på som de største utfordringene? Nei, jeg tenker at motstander mot reformer selvfølgelig er viktig, men også antikorrupsjonsarbeidet, som også blir en test for rettssystemet, som vi har vært inne på, og nettopp se om man også straffeforfølger de som står bak angrep på aktivister og folk som belyser det temaet, er veldig viktig. Ole Terje? Ja, jeg vil jo egentlig trekke fram hele denne gruppen av rettslige reformer som er uhyre viktig, fordi det er så grunnleggende for folk flest i Ukraina, for deres daglige trygghet, for deres tillit til politi, rettsvesen, domstoler og så videre. Det er også sammen med korrupsjon, selvsagt, men det er også så viktig for Ukraina, som jo ønsker å ha sterkt behov for å tiltrekke seg investeringer fra utlandet. Så rettslige reformer, domstoler, politireform, påtalereform er viktig basis for et rettssamfunn, og det er jo et rettssamfunn, et rule of law, som vi sier, ikke sant, som vi ønsker å bidra til å utvikle i Ukraina. Og så er selvsagt økonomien, som vil være en utfordring nå etter korona. Pandemien, som tar økonomien ganske kraftig ned og bygger opp igjen den. Det vil også være en stor oppgave i dag. Norge, vi er til stede i Ukraina og har en klar strategi for våre, som jeg nevnte, vårt bistandsprogram, og det kommer vi fortsatt til å være. Vi har veldig godt politisk og nært god politisk dialog og politisk forhold til Beina. Det er god dialog og mange besøk i bekretning. Så det ønsker vi å fortsette med. Ja, det er store fundamentale spørsmål som Zelensky skal ta fatt på og håndtere videre i år som kommer. Kanskje møtes vi igjen her om et år for å gjøre opp status nok en gang. Men nå vil jeg takke Norsk-Ukrainsk Handelskammer for initiativet til å organisere dette seminaret, og ikke minst dere tre samtalepartnere for at dere deler ekspertisen deres på ukrainsk politikk og samfunn, og også alle dere der ute som har fulgt webinaret. Beklager at vi ikke fikk tid til flere spørsmål fra dere, men nå er vi allerede et godt stykke på overtid, så jeg tror vi må runde av der, og så håper vi å se dere til nye Ukraina-seminar til høsten, da vi håper å følge opp et av temaene som vi var inne på her tidligere i dag, litt mer i dybden, nemlig energisektoren og energireform i Ukraina. Så takk for i dag, og velkommen tilbake. Takk selv. Ha det bra.